Ja, jeg vil anbefale noe som kanskje vi ikke tenker på med det første. Men spesielt hvis man har barn, så vil jeg anbefale å ta bilen eller bena eller syklene eller hva som helst og dra oppover i Valdres og så komme seg opp til Thomaskirken på Filefjell, som er et gammelt pilegrimsmål fra middelalder. Og der be litt sammen med barna, da. Altså Thomas, kirken på Filefjell vil jeg ta, og så gått hele veien opp. Ja, jeg syns det skjer så mange små mirakler at jeg syns det er vanskelig å velge. Men jeg tror kanskje det største miraklet i våre liv er jo kanskje det at vi får det vi trenger når vi trenger det, uten at vi helt har tenkt på det på forhånd. F.eks. i sommer så har vi bare fått billetter til dyreparken. Vi har fått planter til hagen og egg, ikke minst. Det var litt mange av dem, men veldig mange egg. Og da vi trengte en sykkel til en ung gutt, så fikk vi det. Og når vi trengte noen til å reparere sykkelen, så kom det noen og reparerte den. Og sånn har det bare fortsatt og fortsatt. Og jeg tenker det, jeg vil ikke kalle det sommermirakler, for det er jo sånne ting som skjer hele året, men på sommeren så betyr det på et vis litt ekstra, da. Fordi ting går langsommere. Ja, det må være å sitte her, spise frokost her før alle har stått opp. Se katten som kommer forbi, og liksom kose litt med den hvis den tillater det. Grave litt i hagen. Ja, litt sånne ting, da. Kjenne naturen på kroppen litt, da. Ja, det er litt sånn ja, jeg vet ikke om man kan anbefale noe man selv har skrevet, men jeg ville anbefale spesielt i barnefamilier, da. Og kanskje ta den Fred Edderkopp og helgensafarien som nettopp går den pilegrimsveien vi snakket om nå, opp til Filefjell, da. Og som viser litt Norge også, og samtidig som den viser litt sånn katolske sider ved vår kirke, da, og ved vårt land, som vi kanskje ikke alltid er så klar over.